Målet er plukket ut. Jeg har sjekket tida og ruta. Nå må jeg bare gjøre det. Så du har sett den udødelige dragen? Ikke jeg, en fyr jeg kjenner. Det er mange folk der ute som fortsatt ønsker han dø. Så hvis han er i live, hvem vet? Oh, hei, det er Konomi, ikke sant? Den udødelige drage? Ah, shit. Dette her har jeg ikke tid til. Hei, kom tilbake! Prøvde du å knerte meg? Drep han! Fanken, senter er nok stappfullt. Du, gå den veien der. Der, nå sitter han i fella. Stå der borte! Hæ? Nei, du, pass på denne! Hæ? Og du, ta disse! Forbanna idioter, dere bare sto der som et par statuer! Bare en genser, et par handsker og et par sokker. Jeg fikk ikke noe av det jeg var ute etter! Dere er ikke ute og handler med mutteren! Hæ? Han er drittsur. Salg er krig. Å være en husfar er ingen spøk. Husfar? Ikke ljug! Du, en husfar? Hæ? Hva planlegger du, hæ? Nei, sjef. Ikke her. Hansker? Vinteren kommer, og det begynner å bli kaldt. Hvis vi bare hadde hatt mer penger, så hadde jeg kjøpt et bedre par. Unnskyld. Ikke bli forsjøla nå. Mamma! Sjef, går det bra? Kona mi er en designer. Skikkelig hardt arbeidende. Og som du kan se, så er jeg en husfar. Søstra mi er gæren. Hva faen er dette? En yakuza? Hold smella. Ingen blikkontakt. Har du en Blu-ray-samleboks med Crime Catch Polycure? Poly... Ja, det har vi. Vi har mange på lager. Forresten, hvilken sesong ser du etter? Og hvilken versjon ser du etter? For det finnes nemlig tre forskjellige utgaver av de, og det er lett å ta feil. Personlig så foreslår jeg andre utgaven av sesong 2 av Blu-rayen. For animasjonsregissøren og manuskriveren av sesong 2 jobbet på den anerkjente filmversjonen. Og forresten, dette er bare litt nerdinfo, men regissøren for Polycure siktet på en guttemanga-stil-variant gjennom serien, som gjorde serien innovativ og verdt å se, spør du noe meg. Her er penga. Bare hent godsakene fort. Jeg har med pose. Og kan jeg bli medlem? Og nå? For en lang dag. Hæ? Jeg skvatt. Hei. Hva holder du på med? Kom inn. Hva er det som skjer? Hva søren er dette? Gratulerer med dan. Gratulerer med dan. Gratulerer, kjære Miko. Gratulerer med dan. Det uttrykket. Hva er alt dette? Og dette er min gave til deg. En gave til meg? Hva er det? Nei, men dette er jo Polycure. Gikk du ut og kjøpte dette til meg? Ja. Tusen takk, så snilt av deg. Jeg elsker den, og dette er ikke så viktig, men denne har jeg allerede. Har jeg allerede. Har jeg allerede. Jeg må straffes! Nei!